FN har et mål om at vi skal utrydde fattigdom, bekjempe ulikheter og stoppe klimaendringene innen 2030. Hvis Norge skal klare å gjøre sin del av arbeidet, må landet ha flere mennesker med kunnskap om hvordan vi skal få til dette. Du kan bidra med å ta en utdannelse innen bærekraftsøkonomi, men du må skynde deg, for verden trenger deg nå. For det er veldig mange der ute nå som er fortvilet, som er forbannet. Jeg ser det på min søster som er 14 år, 15 år, som er fortvilet over hvordan ting går. Alle ønsker jo å være med og gjøre en forskjell. Vi vil jo gjøre ting bedre, og med å velge det studiet her, så er du med å redde planeten. Hva er bedre enn det? Så hvor reiser man for å redde verden? Jo, det gjør man i Kongsvinger. Nå skal vi på vårt første bedriftsbesøk her inne på Schutz, for å se hvor langt de har kommet innenfor en bærekraftig utvikling. I 2021 startet Høgskolen i Innlandet et eget studium i bærekraftsøkonomi. Velkommen, stig på. Og nå skal vi være med det første kullet som er på besøk hos en bedrift. Her prøver de å være bærekraftige og tjene penger samtidig. Så bærekraftsøkonomi er jo en ny satsning. Og det tar jo for seg et av de største problemstillingene vi er oppe i dag. Hvordan skal dette gå i henhold til økonomien? Schütz lager emballasje i plast. Og plast har som kjent blitt et utskjelt produkt de siste årene. Men Schütz har en returordning som ikke bare sparer miljøet for plast på avveie, men det er også god økonomi å bruke plasten om igjen. Jeg tror det eneste måten å bli, eller redde verden på, da, sette det litt på spissen, er jo at folk tjener penger på det. Hvis de ikke tjener penger på det, så blir det ikke gjort heller. Stadig flere bedrifter forstår at de må være med på arbeidet med å gjøre Norge og verden mer miljøvennlig. Dessuten er det bra for business å vise at man tar miljøet på alvor. Dersom du søker på ordet bærekraft på finn.no, vil du få treff på langt over 700 stillinger. Så da kan du bare tenke deg hvor attraktiv man kan bli som bærekraftsøkonom. Altså etter en studie med bærekraftsøkonomi, så har du utrolig mange valg. Jeg kan bli veldig mye. Det jeg ønsker å være er jo en bærekraftsansvarlig i en bedrift, for eksempel. For min del så tror jeg kommer til å gå litt mer strategisk inn på det. Jeg ser på litt det arbeidet som Forente Nasjoner jobber med i dag, og har lyst til å hjelpe dem. Jeg vet ikke hvilken bedrift enda, men gjerne en som ikke er god på det enda. Bærekraftsøkonomi er en ny satsning av Høgskolen Innlandet. Selv om det er et økonomifag, er det absolutt et fag som bør vurderes av alle som har interesse for vår fremtid. Ja, jeg vil komme rydde opp. Ja, det vil jeg. Jeg føler at jeg er en sånn person som liker å skille meg ut litt, og at jeg ønsker å gjøre det i arbeidslivet også. Så å kunne gå inn på et marked med bærekraft vil gjøre at jeg kan skille meg ut. Det vil gjøre at jeg kan også skille ut bedriften fra andre. Jeg kan ikke kalle meg selv økonomiinteressert. Jeg var veldig dårlig i matte når jeg gikk på videregående, og hadde veldig lite forståelse for hvorfor det her skulle kunne hjelpe meg i mitt liv. Du ser at konteineren er ødelagt, men det er ingen lekkasje. Nei, det er ingen lekkasje. Så da gjenstår det bare ett spørsmål. Er det håp for kloden vår? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Tiden har ikke gått ut. Vi har fortsatt en lang vei igjen å gå. Men muligheten er der enda. Men det krever at alle går sammen, og at vi tar grep. Jeg er nok litt mer sånn optimist, ja. Jeg tenker at det går rette veien. At vi kommer til å klare det her.